Formålet med denne videoen å lære medisinstudenter å utføre en klinisk undersøkelse av tyroidia og regionale lymfeknuter på halsen, samt å kunne rapportere adekvat om undersøkelsesfunn. Forklar pasienten hva du skal undersøke. Sørg for at pasienten sitter i en nøytral stilling og at du kan se hele pasientens hals. Husk å vaske hendene både før og etter undersøkelsen. Med pasienten sittende foran deg, inspiser halsen forfra. Se etter hudforandringer og arr, struma, det vil si en forstørret tyroidia, kuler og asymmetri. Be deretter pasienten svelge eller drikke en slurk vann, slik at du kan vurdere bevegelsen. Tyroidia vil normalt følge med strupehodet. Her et eksempel på hvordan et struma beveger seg ved svelging. Ved palpasjon det best å stille seg bak den sittende pasienten. Tyroidia plassert nede i jugulum, nedenfor strupehodet og ovenfor brystbenet. Du kan gjerne kjenne etter skjoldbrusken, ringbrusken og øvre kant av brystbenet for å orientere deg i området. Det lettest å palpere om pasienten ikke strammer halsen, men bøyer hodet lett framover. Bruk de fire fingre på hver hånd, tommelen ikke god til å palpere med. Legg fingerputene flatt mot pasientens hals. Begynn nede i jugulum og palper utover og oppover med flate fingre. En normal stor tyroidia som regel ikke palpabel. Vurder om du kan kjenne kjertelen, om du kan kjenne dens avgrensning ned mot jugulum, og om du kjenner noen knuter. Dersom du finner en palpabel svulst, må du beskrive dens lokalisasjon, størrelse, om den øm, om den har en bløt, hard eller fast elastisk konsistens, og om den bevegelig i forhold til andre strukturer. Ømhet typisk for tyroiditt. En huskeregel at en fast elastisk svulst har cirka samme konsistens som tenar og ofte godartet, mens en hard svulst kan kjennes som en fingerknoke og gir mer mistanke om malignitet. Plasser deretter fingrene på halsen og be pasienten svelge eller drikke en slurk vann. Vurder om en eventuell svulst følger svelgebevegelsen eller sitter fast og lugger. Fikserte tumores gir mistanke om malignitet. Det kan også være lettere å kjenne nedre begrensning av en forstørret kjertel når pasienten svelger. Dersom du fortsatt ikke kjenner nedre kant, kan det gi mistanke om et struma som brer seg intratorakalt. Her et eksempel på palpasjon av struma ved svelging. Når man palperer tyroidia, hører det alltid med å vurdere regionale lymfeknuter på halsen. Disse omfatter lymfeknuter langs med og bak musculus sternocleidomastoideus, lymfeknuter under haken og kjeven, i jugulum og fossa supraclavicularis. Stå bak den sittende pasienten og bruk en rekkefølge som systematisk og lett for deg å huske. Her kjenner legen etter lymfeknuter langs med og bak musculus sternocleidomastoideus. Supraclavikulært. I jugulum. Submandibulært og submentalt. Dersom du finner en forstørret lymfeknute, skal du beskrive dens lokalisasjon, størrelse, form, konsistens, om den øm, og om den bevegelig eller fiksert til omliggende vev. Kort oppsummert. Den kliniske undersøkelsen av tyroidia består i inspeksjon av halsen, i ro og ved svelging, palpasjon av tyroidia, i ro og ved svelging, og palpasjon av regionale lymfeknuter. Ved unormale funn, slik som en knute i tyroidia, en forstørret kjertel eller en forstørret lymfeknute, må du vurdere lokalisasjon, størrelse, konsistens, ømhet og om den fiksert eller bevegelig i forhold til omliggende vev.